Kjære landsmenn, brødre og søstre i Kristus Jesus. Jeg står ikke bare her på vegne av kong Harald, men en høyere autoritet. Kong Jesus, himmelens konge over himmel og jord. Og Jesus, han kom til grenselandet mellom vikingene i nord og europeerne i sør for omkring 1000 år siden og åra før der. Han kom båret av misjonærenes blod og tårer. Hans hender og føtter, den blodvaska kyrkja som trodde på evangeliet. De trodde at det hasta å gi de gode nyheterne videre. Derfor kom de til de fjerne kyster langt i nord. For den som tror, den handler. Den som tror, går. Og den som tror, taler. Og den som taler, skal tale som Guds ord, sier Bibelen. For det handler om vår evige skjebne. De gikk i tru på Jesu ord. Orda, det er fullbrakt. Gå derfor ut i hele verden og forkynn evangeliet. Og trua kjem ved hørelsen, og hørelsen ved Guds ord, sa broder Paulus i romerbrevet. Men korleis kan noen tru uten at noen forkynner? Det er umogleg, men alt er mogleg for den som trur. Men for å tru, så må det forkynnast, det må talast, og det må hørast igjen og igjen. Og det må være det reine Guds ord, evangeliet, og ikke menneskelig religion, ikke menneskelig filosofi eller diktlesing fra talerstolen. Det frelser ingen. De kom, de ofra livet både her og der de var. For barbariske vikingar hadde herja nedover i Europa. De hadde brent kyrkje og kloster. De hadde røva, drøpe og voldtatt. De utførte djevelens gjerninger. Men Jesus, han kom for å gjøre djevelens gjerninger til intet. For han triumferte over dem på Golgata, korset står det. Og når Jesu kyrkje blir forfulgt, så reagerer den aldri med hevn. Den vender det andre kinnet til og handler i kjærleik og svinger åndens sverd som er Guds ord. Og så forkynte de evangeliet tilbake og sådde det inn i landet vårt. De hadde mista de som de var glad i, men de hadde full visshet om at de venta i evige boliger i himmelen på den andre sida. Det usynelige som de hadde for øye, var mer virkelig for dem enn det synelige de kunne se, ta og høre og føle på. Og vi fikk evangeliet her nord mellom bakker og berg ut mot havet. Det vil si en liten del, stykkevis og delt. Olav den hellige, han tapte slaget, men vant kampen. Og i Norge, og bøndene var en viktig del av det. Derfor er jeg takknemlig for bøndene. Derfor ber jeg for bøndene nå 1000 år etterpå. De bygde kyrkjer. Det ble reformasjoner. Det ble dåp, opplæring, katekisme, pontoppidan. Og kristenreligionisert ble vi ovanifra fra styresmaktene. De hadde ikke nødvendigvis alltid evangeliets interesse, men de så at det var godt for landet. Men samtidig som denne religionen ble trett nedover hovet ovenifra, så skjedde det også at det ble ekte og sann gjenfødelse. Ekte og sann vekkelse og kristendom. Og så levde den hand i hand med denne menneskereligionen som vi kan lage av evangeliet. Men i sum summarum så ble dette til gode for vårt land. Selv om kristen religion ikke frelsa, så er det bedre for et land å ha en kristendom med sine 10 bud, gyldne regler og doble kjærleiksbod. Reis rundt i verden og se alternativer som er der ute. De er ikke å trakte etter. Derfor forstår jeg ikke hvorfor ledende menn og kvinner er så ivrige etter å innføre det som ikke har ført til noe godt andre steder. Den kristne religionen er til det gode for landet. Og fram til nå har i hvert fall den verdslige makta i landet vårt brukt penger på kyrkje og forsørga Guds menighet. For det står i ordspråkene 13.22, som jeg ofte minte min morfar på når han levde.
En god man etterlater arv til sine barnebarn. Er du en god man, så etterlater du arv til dine barnebarn. Og jeg venter fremleis på millioner derifra. Men videre i verset så står det: syndarens gods blir holdt i forvaring for den rettferdige. Alt det som synderne har rundt oss blir holdt i forvaring for den rettferdige. Ikke når vi kommer til himmelen, for der trenger ikke vi penger, land og gods. Der er det edelsteiner, diamanter og gull som er valutaen. Men sølle og gullet hører Herren til, står det i Haggai 2:8. Og så står det: gi keiseren det som keiseren ser, og Gud det som Guds ser. Men tenk på det, i 1000 år har vi fått keiseren til å forsørge Guds menighet. Det er et stort under, og det skal vi være takksomme for. Og derfor har Gud velsignet Norge på grunn av det. Tenk på det, det er stort. Slik at vi som Guds menighet, ja da har vi samlet inn noen småkroner som vi kan bruke til blomster, men det monner ikke til lønn eller noe annet. Det er djevelen sine penger vi bruker til den slags. Og så kan vi bruke de rettferdiges penger til misjon. Det kyrkje og bedehus hadde kostet å dreve i Norge hvis vi skulle ha betalt etter bibelsk modell, det hadde vært flere millioner. Det kan vi nå sende rett ut til misjonsmarka. Så takk til Norge for styresmaktene. Det er summen av vårt folk. Det er vi som får deg inn på Stortinget. Og så fikk vi Hauge og arbeidsmoral, dyktighet med ånd og kraft. Og så gikk han og sang: styrk du med kraft i sjelen herinde. Og når du blir fylt av ånden, så blir det ikke bare salmer, tungetale, åndelige ord og halleluja. Da blir det fart på hammer, spade og sag, vaskekost, malarkost og arbeidslyst. Derfor sier Gud i sitt ord: gå til mauren du later, se på den strev og bli vis. Hva skal vi gjøre når 1/3 av vårt budsjett blir brukt på NAV? Hva er løsningen for vårt land? Jo, det er en åndsvekkelse at den heilage ande må fylle oss igjen og igjen, for da får vi energi og arbeidslyst og kraft til å tjene både Gud og menneske og være til velsignelse for keiseren. Og vi i Norge har blitt berget gjennom kriger. Det har vært mange kriger disse siste 1000 årene, men det har vært veldig lite tap på norsk side. Det kjenner dere til. Napoleonskrigene herja omkring 1814. Vi har hatt første verdenskrig, andre verdenskrig med minimale tap. Og når vi gikk ut av union med Sverige i 1905, da fikk jeg høre noe fra broder Emanuel Minos. Han ble kjent med en historie. For det var en kvinne i Sverige, en dronning som heter Sofia, drottning Sofia. Hun hadde blitt frelst i en vekkelse som gikk gjennom Sverige. Og hun var Norges venn, og hun maste på kong Oskar igjen og igjen: gå inte til krig mot brødre folket. Gå inte til krig mot brødre folket. For Gud hadde talt til hun. For det var veldig, det spissa seg til rundt 1905. Hvem vil gi avkall på Norge? Hadde de visst de oljerikdommene vi senere ville fått, så hadde de aldri i verden fått det. Det er derfor Gud måtte spare dette til ut på 70-tallet. Våre nærmeste naboer i nord er den russiske bjørn. Og de har ikke invadert oss. De har ikke invadert Sverige. Men Finland, har dere sett hvordan det går? Så Guds ord, evangeliet, gir velsignelser for et land. Det er jeg overbevist om. Og drottning Sofia, dere kan lese om henne på Wikipedia. Og sønnen hennes, Oskar, han måtte ut av de kongelige, for han gifta seg med en ikke-kongelig kvinne, og han ble senere predikant i hellighetsbevegelsen. Så jeg sjekket opp, og det stemte det Emanuel Mino sa, bortsett fra det sitatet finnes selvsagt ikke på Wikipedia. Men gå inte til krig mot brødre folket. Og så feirer vi 17. mai i 45. Og så ble velsignelsen fullbyrda da de fant olje utenfor Vestlandet på 70-tallet. I det området i Norge der evangeliet sto sterkast. Tror du det er tilfeldig? Nei, det var på Vestlandet de fant denne oljen. Og så fortsette de å lønne kyrkja.
med oljepengar och med statspengar och vedlikehåll församlingsbygg. Och till och med sekulariseringens tidsalder i 2090 är man frimodig och går till den världsliga styresmakten för att få pengar till att få reparerat denna kyrka som stod här för svartedauden. Tänk att mest sannsynligt så vill kejsaren, den världsliga makten, till och med finansiera detta praktbygge slik att vi kan få kynne evangeliet och tala kejsaren mitt emot. Men det har också varit en yttre sekularisering i landet vårt. Slik som vi blev yttre sett ovenifrån kristna, kan vi också yttre sett ovenifrån följa andra värdier och normer. Och jag tänker på 68, det som skedde i 78. Men den gjenfødte kyrka, en liten rest har blitt igjen som ikke vil bøye kne for Baal. Og vil du være en av dig, som mer enn noen gang vandrer åndsfylt og helhjertet med Gud enn de gjorde under reformasjon, enn de gjorde under Hauge, enn de gjorde under pinsevetsinga på 1900-tallet? Jeg er overbevist om at aldri hadde funnet så mange åndsfylte kristne i Norge som akkurat nå. Ja da, før gikk de i kyrkja av frykt, og fordi de lurte på hva naboen ville si, og fordi det lå på en måte som en klam oppvaskklut over dem. Men de som går i kyrkja nå, gir det av hjertets lyst, fordi de kommer og vil ha noe fra Gud. Og det er tross alt bedre, for nå får vi skille mellom ugras og kveiten. Hvem er det som har det i hjertet, og hvem er det vi må sørge for å få dette inn i hjertet? Så har vi som nasjon gått tilbake til Gud og takket for evangeliet, at han ga oss evangeliet for 1000 år siden, slik at vi kunne oppleve alle disse gode dagene, slik at vi kunne tro oss frelst, hver og en av oss, og leve i et godt land med velstand, og bygge store, fine hus, og få sølv og gull i mengde, så disse jentene las ifra mosebøkene. Så la oss være takksomme i hjertet, og takke Gud, min sjel, lov Herren. Eller har vi bare klaget over kristendommens trange tvangstrøye, den tiende landeplaga? Glem ikke Herrens velgjerninger når det går det godt. Det er rart at Herrens velsignelser er også det som av og til får land og folk til å glemme han som gav deg. Det er ganske rart. For husk på Romerriket. Konstantin, han tok makten og innførte kristendommen som statsreligion rundt 315, så vidt jeg husker. Da var det lett å være kristen, da fikk du gode jobber. Men ble de også lunkne? For Romerriket gikk til grunne etter at det ble innført kristendom som statsreligion. Det kom folkevandringer som overtok de gamle landområdene. Og broder Paulus, han sier i Romerbrevet at Gud innsatte nasjoner. Han satte konger over oss, for vi trenger nok en grense og ikke alt for store eininger. For problemet, hvis vi får ei vers regjering som styrer alt fra Bryssel eller fra Roma eller fra New York, er at hvis du først får overbevist den om å innføre ugudelige lover, så skjer det over hele verden. Nå er det slik at vi har ikke nødt til å gjøre det som de gjør i Finland. Vi har ikke nødt til å gjøre det som de gjør i Sverige, eller i Belgia, eller Italia. Hvis vi vil ha kristendom i skolene, så kan vi ha det. Hvis vi vil ha kors i flagget, så kan vi som nasjon ha det. Derfor er det bra med mindre eininger og nasjoner, så kan vi samarbeide og finne løsninger i hvordan vi kan bytte vare, tjenester og drive med handel. Det finnes løfte for det i Bibelen. Husk på! Det er ikke skrevet ned i stein, kallet folkeslag, som skal ha de ulike landområdene. Det er kun jødefolket, israelsfolket, som har fått et slik løfte. Og det er et bittelite land der det er veldig masse konflikt og veldig lite naturressurser. Og hvis du følger med i media, så er ikke det så mye å trakte etter når du ser hvor mye leven det blir. Men det er det eneste. Vi som etniske nordmenn har ikke fått noen lovnader om å ha dette landet til evig tid. Romerriket, de mistet det. Abraham, han prøvde å redde 2 nasjoner. Han gikk i forben for dem, men det var under 10 rettferdige igjen, så det gikk til grunne. Profeterne gikk i forben, men det var ikke alltid nok. Israels folke måtte ut i både Syria og Babylon. Men vår jobb uansett er å leve med Jesus i takknemlighet. Og så skal vi være forbedere for det landet vi lever i. Vi skal stå på muren, vi skal fylle gapet for de som ikke kan å be selve.
Vi skal be og takke for alle i høg stilling, slik at vi kan leve stille og ha det godt i landet. Og så kan vi få Daniels ånd til visdom og kunnskap. Han tjente rike med den ånda som Gud ga han. Men av og til så sa han, dette vil jeg ikke være med på. Nei, jeg bøyer ikke kne. Jeg og mitt hus, vi må følge Herren, sa Josva. Slik blir det også av og til. Og av og til blir du kastet i løvehulen. Og av og til blir du oppeten. Av og til blir du redda. Av og til blir vi kastet i ildovn, slik som Shedrach, Meshach og Abednego. Og så sto det et fjerde menneske der som så ut som en menneskesån og berget deg uskadd ut av ildovn. Men om vi må brenne, så får vi brenne. Vår oppgave er å forkynne evangeliet. Gjere læresveinar og be for deg som enda ikke har tatt imot evangeliet. Det er vårt hovedkall. Så Gud velsigne Finnøy, og Gud velsigne Noreg.